Gjennom mange år har jeg samla på gamle bilder fra Aurland. Og iblant har det dukka opp motiv som i seg sjøl ber kimen til ei lita historie. Et av disse bildene syner en eldre kar utenfor Myrdal stasjon. Fint oppstilt for fotografen. Men det er noe ved denne skikkelsen som gjør en nysgjerrig. Hvem er han? Og hvorfor bærer han medalje? Litt undersøking måtte til. Mannen er Gjert Gjertsen Kårdal den eldre, kalla Gjerti Kårdal, født i 1837. Gjert bodde på den øverste gården i Flomsdalen sammen med kona Brita Nilsdotter. De hadde 5 barn. Flomsdalen var nærmest det en kan kalle øydemark den gangen. Engelskmann Vindan, som reiste i Norge på midten av 1800-tallet, omtaler Flomsdalen slik. Nedstigningen var særdeles bratt, og førte oss ned i noe som jeg vil kalle setrenes iskolde dal, en slags fjelldal med et vann i den ene ende, og ensom nok for en eremitt eller munk. Vegetasjonen bestod av gress, multer og noen få andre planter. Ingen ord kan gi leseren noe begrep om denne fjellstid. Den brukes bare om sommeren, og er den verste jeg noensinne har ferdes på. Her bodde Gjert, på gården Kårdal. I 1884, da Gjert var 47 år gammel, ble han tilsatt av staten som snømåler på Høgfjellet. De skulle finne den sikreste traseen for den nye jernbanelinja. Til det trengte de fjellvante folk. Gjert var en ekte fjellmann. Han kunne streife omkring i fjellet på jakt i dagevis. Han sov i steinbuer og under hellerer i soveposen av reinsdyrskinn. Han var en framifrå jeger. Fjellet i all sin prakt og villskap var Gjert sitt domene. Opp bratte Myrdalsberget, inn på vidda, og gjerne en tur til Nygård i Hallingdal for å besøke dottera. Der i boka til Sigvart Heber, da Bergensbanen ble til, at det er første gangen høyrer om Gjert i Kårdal. Heber skriver, en mann kommer på ski susende ned Finseskarvet. Det er sikkert at det er Gjert. Han rider på staven, så snøspruten står i en røyk omkring han, og han blir av og til borte i snøføyken. Sjøl treffer Heber Gjert en sommerdag i 1906 ved Finse. Gjert kom leiende på en ku, på vei til dottera. Vi kom i prat, og jeg roste han for hans dyktighet til å gå. Gjert var allerede da litt tunghørt, så han svarte, ja, du har rett i det. Jeg trodde heller ikke hun hadde greid det så godt. Gjert var en naturens mann, og på sine eldre dager var han mye nytte av stasjonsmester Stenberg som kjentmann og fjellfører for turister og andre som skulle inn på vidda. Det er få bilder jeg har sett av Gjert, men på disse turbildene kan en se Gjert med den ene staven og de karakteristiske skia. Men så var det dette med medaljen. 80 år gammel fikk Gjert kongens fortjenestemedalje, overrekt på Myrdal stasjon av kong Haakon. Historia forteller fylgjene om dette møtet mellom disse to storkarene. Da kongetoget stogga på Myrdal, ble Gjert invitert inn til kongen. Han var servert kaffe, og som vanlig slo han kaffen på asjetten. Denne drakk han så av. Da kongen så dette, gjorde han det samme. Hva de snakka om under kaffen er uvisst, men trolig fikk kongen et inntrykk av livet på Høgfjellet. Da samtalen var slutt og de skulle skiljes, sa Gjert, du får helse heim til kona. Kanskje var det kara som Gjert i Kårdal kongen tenkte på, da han åpna Bergensbanen og sa, denne banen er vårt slektsleds storverk. Gjert dog i 1922, 85 år gammelt.